Er du klar, Steffi? Ja! Tror du du husker hva du har lært sist? Jeg håper det. Jeg ja. Ja. Har du sett det skiltet her? Ja. Kun én svømmehall der det er proffe svømmere, står det sånn der. Ja. De er jo glattbarbert hele gjengen. Hvis jeg klarer å lære deg å svømme og hoppe på én uke Wow, for en uke. Hittil har jeg bare klart å lære deg å svømme. Hæ? Du har ikke lært bare å svømme? På en måte, jeg er jo med. Ja, men du er jo med, men du har ikke gjort noen ting. Du har ikke... Jeg svømmer jo ved siden av, så du kan se hvordan det gjøres. Du har ikke vært til hjelp. Jeg har jo det. Skal vi bade snart, eller? Ja. Kommer du? Ja. Oi! Vi skal prøve å bare se på deg når du tar armtaket. Du skal puste. Går armen ned. Og haka opp. Så du på en måte følger armen. Det er noe av det vanskeligste i all svømmeflyt. Tyrkteknikk på K. Vanskelig å lære. Jeg tror det er noe til. Han er så rolig i vannet. Du hører den siden. Han er kjempetøff. Der er vi ikke helt enige. Kjempebra, Safari. Kjempetøft. Da skal jeg trene på norsk saltvann med, når det er svart under vannet. Det går opp, det er pass på deg. Åh, det er slitsomt. Jeg synes du er flink, Safari. Jeg har bare merket at det her skal ta lang tid for at man skal klare seg å svømme ordentlig. Jeg vet ikke hva jeg gjør feil. Jeg blir sliten. Og når jeg blir sliten, så må jeg stå. Men jeg er et lite steg videre, da. Ja, Safari. Jeg vet ikke om dere har kontroll på hva som skjer under vann, men han erner bakken innimellom. Ja, litt å dytte seg opp. Litt å dytte seg opp, ja. Tenker det må bort med det. Hvis vi skal ut der det er 200-300 meter dypt, så er det ikke noe bånd. Jeg skal ikke blande meg, men bare en observasjon. Vi tar litt tempo i Safari, ikke Emil sitt. Så har jeg rett og slett satt sammen med liten til her. Så har jeg også lagt opp en løype til deg, Emil, siden du er med. Ja. Men det er ganske viktig for meg å spesifisere at dette er ikke konkurranse-løype. Ok. Men jeg kommer til å vinne lett. Jeg vil ikke ha fordelen av å sette løypa. Så jeg bare lar Safari se, og så gønner jeg som helvete når vi begynner. Lykke til! Ryggen, ryggen! Det var ikke konkurranse. Det var det inni her på meg. Helt før jeg fikk høre at det ikke var konkurranse, så bestemte jeg meg at det her er i hvert fall konkurranse. Du kan ikke si til meg at det ikke er noe. Det var... Jeg synes ikke at Safari var langt bak, da. Ja, men jeg lå og ventet på den litt der. Det er så bra. Bra, Safari. Ja. Bra. Men Safari, snart kommer. Bra. Bra. Bra, Safari. Åh! Oh. 20 meter i dag, da. Check! Han klarer seg for bra. Så det jeg tenker blir min oppgave nå, er å vise hvor vanskelig det kan være på havet. Med alle dyr som lever under der og sånn. Så jeg skal bare, rett og slett, nå må jeg bare komme inn og lage litt hindringer. Jeg tror vi skal gjøre litt dypere vann i dag, Safari. Ja. Hva er det folk der å si? Practice makes perfect. Det er det som skal skje nå. Vi skal prøve å se hvor dypt det er igjen.
Hæ? Er det så dypt at jeg skal på tærne nå? Nå står jeg på tærne. Vanskelig å lære. Klar, ferdig. Time! Åh, oh. Jeg gjorde det her. Men nå fikk du litt panik, fordi du, når du kom på dypet, så prøvde du å stå. Ja. Skal vi ta det her også, eller? Klatre langs kanten. Det er ikke så dypt. Det er ikke det. Det var ikke her jeg trodde jeg skulle finne deg på det dypeste. Ja, så ferdig. Der, ja. Det er mye roligere nå, ikke det? Det går fint. Ja. Du kan svømme, da. Wow! Jeg klarte det! Badebasseng! Du var med! Det vi gjør, altså, bare, jeg viser deg først også, ikke sant? Vi hopper nærmest stigen din, som du er en god venn med nå, ikke sant? Krise hvis du angrer deg, og skal ta tak i stigen i lufta. Ikke gjør det. Ok. Så hvis du skal oppe, det er helt bestemt, og så hopper du ut i vannet. Du klarer det. Ja, takk. Det er bra. Jeg burde jo bli stresset nå. Det er bra. Klar, ferdig, gå! Ja, så ferdig! Åh! Ja. Har du lyst til å prøve det en gang til, for nå har du gjort det? Åh, helt rått! Jeg kan prøve igjen. Ja, bra! Ja, det går bedre og bedre! Nå skal jeg ikke se deg være redd for én vannaktivitet på Turensafari, for det her mestrer du. Ikke sant? Nå skal vi rett og ta dykkelappen. Ja! Kanskje ikke så fort. Det her ser veldig romantisk ut. Kan jeg hoppe ryggen din? Ja. Skal jeg svømme deg over? Nei, faen! Jeg er ikke så trygg enda. Jeg venter på hvis vi bare har nødvendig. Vi er ikke der enda. Jeg kan fortsatt få panikk og nokke alle sammen ut. Det er ikke gøy å nokke folk ut i vannet. Åh, fy! Du har med litt sterk til deg, siden du har vært så flink på svømmekurs. Det som alle får når de har bestått, det er at de får ikke blod. Der har vi til deg, så får de. Det er fint, det. Og så selv om Emil ikke har vært liksom, teknisk sett på kurs, så har vi vært med i vannet, så jeg synes vi fortjener like fullt. Åh! Oh! Du også. Shit, den skal på veggen din da. Garantert en av de deltakerne jeg har hatt som har hatt flest progresjon på kort tid. Og sinnssykt bra jobber. Takk. Vi er tusen bra også da. Oi, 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 safari! Er det sånn? Det er en safari. Nå ser du faktisk proffet da, som er med medaljen da.